slett en innføring i den kristne tro. Og utgangspunktet er naturligvis den hellige skrift. Og der har jeg valgt å ikke bare skrive om troen fra et katolsk synspunkt. Vi har hatt tidligere bøker som var liksom for katolikker, eller de som var interessert i den katolske tro. Men jeg tenkte i dag er, tror jeg, rett og slett kunnskapen om Bibelen mye svakere enn tidligere. Altså skolesystemet har falt litt sammen, og derfor har jeg valgt å rett og slett begynne ved begynnelsen. Og da er det Gamle Testamentet, Nye Testamentet, og det som bygger opp det kristne folket, og så også det katolske. Sånn at det er blitt en bok på 25 kapitler, som jeg holdt først som foredrag, og folk holdt ut, merkelig nok. Og da jeg var ferdig, og det var 25 ganger i en times foredrag, og det var et veldig stort arbeid gjennom et helt år, og folk var snille som kom, og så ventet jeg et år, og så tenkte jeg, kanskje det går an å skrive dette. Og det var et stort arbeid. Jeg taler lettere enn jeg skriver. Og jeg satte meg til det, og da reiste jeg til Frankrike. Og der nede i et kloster, der satt jeg og skrev sånn noen måneder, og laget 11 kapitler. Og det synes jeg var nok. Så jeg tok dem med hjem her, og de ble sett på av de som var interessert i det, som hadde muligheten for å utgi det. Og jeg tenkte på Oslo katolske bispedømme, hvis det var mulig. Og så hørte jeg ikke noe mer. Og så snakket jeg med biskopen. Og den gode biskopen var interessert, det er han, av natur. Og han sa rett og slett at vi har muligheten til å utgi, så sett i gang. Og da skrev jeg de andre kapitlene. Men det var et fryktelig arbeid. Og da sitter man, man er jo aldri fri. Altså selv om natten så liksom får man ideer, du må notere. Men jeg ble altså ferdig med de 25 nye skrevne kapitlene. Innenfor, det var vel innenfor et år. Og senere har jeg måttet skrive 3 kapitler til. Men så har jeg gitt det til folk som har liksom sagt at det er mulig å lese det. Og jeg tenkte jeg kan aldri skrive en bok. Men jeg har altså skrevet alt det som jeg kunne kalle den kristne åpenbaring. Og det er sånn at du kan sluke det på 250 sider. Og jeg er glad for det, for vi har ikke hatt noe lignende før. Det er rett og slett at det kristne budskap er dårlig kjent, og blir ikke verdsatt ordentlig av skolevesenet, og man regner med at dette liksom er noe folk ikke trenger til livet. Mens opprinnelig i norske skoler så var jo Den hellige skrift og åpenbaringen, grunnlaget for alt sammen. Så jeg har skrevet dette for at det skal være noe som er lesbart, forhåpentlig. Og at folk har i hvert fall en inngang til den store strukturen som er, rett og slett, det kristne budskapet, med den kristne tradisjonen. Og for at man her i Norge skal kjenne litt til hva det norske folk moralsk sett har bygget på gjennom århundrene. Vi er et kristent land, offisielt, og det er vår kultur. Og jeg synes det er naturlig at folk altså er innforstått egentlig med hovedlinjene i åpenbaringen. Og jeg prøver å hjelpe til med det. Jeg er jo en overbevist kristen da, naturligvis. Og jeg tenker altså i det daglige livet, det er vårt store håp. Det er det at vi går ikke i blinde til en dag vi blir gamlehjemspasienter og synder bort, og det er en pen liten begravelse, og man snakker forhåpentlig pent om deg. Men at vi går fremover mot en fremtid som er ukjent for oss foreløpig, men som er
Jeg bruker ordet lovende, altså som vi har et løfte om i vår tro. Og da er dette som vi gjennomlever her på denne jord, en forberedelse og en utfordring til det. Den er helt naturlig. Jeg tar ikke noe spesielle energimidler på noen måte, men jeg har vært så heldig å ha liksom driften i meg til å gjøre ting. Og jeg har vært lykkelig ved å arbeide. Jeg har aldri tenkt at nå kommer den dagen at jeg kan bare sette meg ned, ikke sant, og høre på TV og sånn. Jeg har alltid tenkt å kunne formidle og si noe til folk i dag om hva troen er og hva det går ut på. For meg er det meningsfylt, og det er det også som gir meg glede og gjør at jeg er relativt avslappet allikevel. Det er blitt det. Det var ikke min tanke til å begynne med. Jeg skulle ha vært kunsthistoriker, og da ville jeg sittet som en direktør på et museum et eller annet sted, og passet på at liksom folk kom, og det ville vært administrasjon mye. Men dette er noe helt annet. Det er levende, det er et budskap, og et budskap som man må prøve å gjøre litt aktuelt og litt forståelig for folk.